Ja, guten Morgen, Volkans. Det var ringduen. Jeg regner med dere har hørt den. Kanskje ikke så godt som meg, men... Skogen syder av liv nå. Det kvedrer og det skvadrer og det er... Masse forskjellige dyr som har det travelt nå med alle ungene sine. Det er vel der det ligger. Men det er denne hjorten da. Nå hadde Fannaposten et stort oppslag i dag i avisen. Med en tragisk hendelse som hjorten hadde forårsaket, nemlig drept en liten skjønn hund. Hjorten var kommet inn i hagen nede på Skjold en annen plass. Ja, det er jo det vi gir lett denne hjorten skyld. Men det er med hjorten så det er med de aller fleste mødre i alle arter, mennesker, dyr, fugler, whatsoever. Det er et morsinstinkt i å ta vare på barnet sitt. Og der er hjorten like god som alle oss andre. Men vi kan ikke bare gi hjorten skyld. Det er masse hjort, ja, det er greit. Hjorten hører hjemme på fjellet, sier de. Nei, det gjør han jo forresten ikke. Han hører hjemme i skogen. Men det vi må tenke på, det er det at hjorten, den er blitt veldig, veldig, veldig fortrengt de siste årene. Hjorten har måttet vike hele tiden for at vi mennesker skal få mer og større plass. Vi skal ha hus, vi skal ha hage, vi skal ha hytte. Ja, stakkars hjorten. Alle de store områdene han hadde, de er stort sett vekke. Alle de gamle trekkrutene som hjorten har hatt gjennom generasjoner, de eksisterer. Her er et av de hjortetrakk som går gjennom Stenerskogen. Og det kan ikke vi forpurre, men det er det at når vi bygger, så blir hjorten flyttet til en annen plass, sant? Og vi tenker ikke over det før hjorten gjør noe galt. Da begynner dette hjortesnakket. Hvert år på denne tiden så pleier jeg å ha et innlegg akkurat om det med hjorten og kalvingen. Og at vi må være våken og forsiktig når vi går tur. Og spesielt hvis vi går med hunder. Fordi at hjorten den vil, som jeg sa innledningsvis, beskytte sitt avkom. Det er grunnen det handler om. Nå skal vi sitte oss ned på denne flotte vindfallet her. Skjønner det, folkens. Hjorten, ikke det er noe i veien. Men det er våres atferd som i stor grad gjør at hjorten kommer på skjeve. Han trekker ned mot husene, fordi at han gjerne føler at der kan det være litt kjekt å være. Men det er alt dette her med at vi reker på fjellet med hundene våre, og det er greit. Og da forstyrrer vi balansen. Og vi har en annen aktivitet som er litt idiotisk også for tiden, og det er alle disse her syklerne som oppe og sykler på fjellet og i skogen. Altså ikke... Høyfjellet, men for eksempel Stenerfjellet, Tittelstadfjellet, etc. Det som skjer da, jeg har selv opplevd det, da jeg kommer oppover fjellsiden, så kommer hjorten løpende i full palingsnerve. Og så kommer syklistene bak. De skremmer vannet av hjorten. Og når de gjør det på denne tiden, så er det et slit både for kalver og for hjorten. Det er jo det at etter de har født, og de før som regel i månedsskiftet mai-juni. Når de da føder, så går det da ja, noen dager. Så ligger hjorten i ro i noen dager. For å stabilisere seg, komme litt til hektene. Og bli, ja, før til å kunne gå og følge moren. Men jeg har snakket som sagt om dette hvert år, og hver gang jeg snakker om det så får jeg liksom sånn, da må du gi deg med det der, ikke så farlig, han er jo så fin. Når jeg går tur med hunden så kommer han langs etter meg,
Han følger meg jo av gårde. Ja da, han er bare 4-5 meter fra meg. Han er jo så skjønn. Ja da. Så traff jeg en annen som sa, merkelig med denne hjorten. Han går helt opp med meg og grunter. Og han virker litt truende, men det er akkurat sånn. Han har litt kontakt også. Nei, han vil ikke det. Han vil skremme deg vekk. Og plutselig reiser han seg og klakker til deg med klauvene. For det kan skje. Jeg har vært 2 ganger opp i et tre på grunn av en hjort. De kan være temmelig så aggressive. I utgangspunktet så er jo hjorten et sky dyr som er livredd mennesker. Men på grunn av sånn som samfunnet blitt, så har han vendt seg til mennesker på en helt annen måte. Men det er liksom en type som bare er i skogen. Og så er det noen som er veldig mye på marken rundt omkring. Men det som jeg har lyst til å si, det er vi som må vise hensyn. Tragedien når de kommer inn i hagen og at de klarer å drepe en hund. Men det understreker det som jeg har sagt stadig vekk. Pass dere for hunden, for få hjorten inn et spark som treffer hunden i hovedet. Så går han rett ned, og da fortsetter han å sparke til han ligger død. Og det er tragisk. I hvert fall med en sånn liten hund så er det fort gjort. En større hund, den er litt vanskeligere, og mange av hundene vil jo sprette unna. Men undervurder ikke hjorten, for den er skummel den. Og når det gjelder å forsvare sitt avkom, ja, da er han ikke god i det hele tatt, om det er mennesker eller dyr. Så ikke tro det at han er rundt dere fordi han vil kose med dere, eller fordi han skal bare ha litt deilig kontakt. Det er ikke det det gjelder. Det gjelder det at da er det en kalv i nærheten. Så går dere i skogen nå på denne tiden, og spesielt med hund, så kan dere få et problem. Og han fotfølger dere. Du klarer ikke å skremme han vekk, da går han bare på deg. Og du kan også risikere det at hjorten den angriper direkte. Og da skal du jage løpe fort, for han reiser seg og smeller til deg eller løper deg rett ned. Men i utgangspunktet er det skydyr. Men det er vi som har fortrengt områdene til hjorten, og jakten den har vært. Det har ikke vært så voldsomme økninger i kvoten på, hjorten, på jakt på hjorten. Så det er at kanskje nå når de begynner å øke på fellingstillatelsene, så kan det bli en bedring i det. Men det er det at hjorten har vært der lenge før oss, og den har hatt sitt friområde. Og nå har den økt stort i antall. Vi har blitt mye tettere med hus og hager. Og han hopper lett over et gjerde, det er ikke noe kreft i hele tatt. Jeg bor oppe i skogkanten selv, og vi har hund i familien, og i går var han nede og ga grei melding, og da står vi på terrassen og kommer helt inntil, og kjefter i vei og smeller med klauen i bakken og tramper og fnyser, og hunden står på innsiden, men altså, han er ikke redd, da står vi 2-3 mennesker der, og en liten hund, men allikevel kommer han frem og gir grei melding. Så skummel er han. Ikke stol på at han ikke angriper dere, for det gjør han. Så går dere på tur for å gjort dette dere. Ja, skygg banen så fort som mulig. Men det er ikke sikkert at han slipper dere. Han kan følge dere helt hjem. Så vær forsiktig. Oppfordring. Ikke gi hjorten skyld for alt. Det blir feil. Det er vi mennesker som regel som gjør feil. Og hjorten blir provosert. Gå i skogen. Kos dere, og hvis dere vil unngå han, så kan dere jo snakke høyt og tydelig, sånn at han på lang avstand hører dere og gjerne skygger på han. Men kommer du tett på han plutselig, så er ikke han så god å bli kvitt. Men vis hensyn, ha stor respekt for hjorten. Hvor jeg har sagt dette mange ganger hvert år, og de som ler av meg, de får bare fortsette å le. Men det er alvor. Han kan være skummel, men et nydelig dyr, og jeg har sett masse hjort. Og hatt masse møter med hjorten, i alle varianter. Så jeg kjenner han. Ta dere i jakt, folkens. Ha en fin sommer. Kos dere og nyte han. Ta vare på hverandre og hjorten. Hjorten er ikke det noe gale med.
Det var nå en ting jeg hadde lyst til å føye til med denne hjorten. Så må vi tenke også på at vi mennesker, vi vil jo kjøre. Vi skal jo kjøre hele tiden. Så vi bygger altså ut enorme veinett. Og vi skal tjene mer penger. Og vi skal bli enda bedre. Så vi bygger ut svære industriområder. Vi tar store deler av hjorten sitt rike. Og ikke bare hjorten, det gjelder jo uhorvelig mange andre dyr og dyre arter. Dessverre, så hele faunaen, den er i ubalanse. Og hvis vi tenker oss da litt tilbake, før alle motorveiene, industriområdene, husene, hagene og alt det som vi omgir oss med, som vi trenger, så må vi tenke på det. At det verste dyret på planeten, det er mennesket. Det er etter menneskene kom at balansen på jorden ble forstyrret. Hele kloden er nå i ubalanse fordi at vi mennesker, vi får aldri nok. Det er en griskhet som er helt, ja, jeg kan ikke ord. Det blir aldri nok. Vi skal ha mer, vi skal tjene mer, vi skal eie mer, vi skal stjele fra naboen. Vi kriger og vi regjerer og vi driter i alt og alle. Og i hvert fall i hjorten. Fordi at alle vil ha det mer og bedre. Sånn er det bare blitt. Vi har aldri vært så masse arter på jorden, så de har vært nødt til å sitte på en liste over utrydningstruede arter. Det gjelder planter, det gjelder dyr, fugler, fisker, alle enheter, både på hav, land og i luft, så er det nå blitt verre og verre. Bare se på insektene. Det er i sånn mindretall disse insektene nå, at det går bare nedover og nedover og nedover. Så vi må være flinke på å ta vare på moder jord. Det er viktig. Så kan alle de som sier at dette er bare tull, moder jord, de har klart seg i årevis, millioner av år. Ja, det har de. Det har han. Men vi har aldri vært så mye mennesker på jord. Vi har aldri vært så griske. Vi har aldri vært så eiesyke. Derfor så begynner vi å forstyrre på balansen på kloden. Og det er den vi må opprettholde. Så det må vi gjøre, folkens. Nå skal ikke jeg mase mer om dette, men det er sånne tanker, og jo mer jeg tenker på det, jo verre blir det. Det går nok bra, men det er tragisk når det får sånne utfall at en hund ryker. Men det jeg egentlig sier, da hører vi hestene nede, vær litt ydmyk overfor hjorten og masse andre dyr som vi ferdes med. Vi må ta vare på de artene vi har, og så må vi leve i pakt med naturen. Det er det som var tanken her. Da balanserer naturen og hele kloden. Men vi har dessverre forstyrret så mye at det er langt til vi klarer å få den i balanse igjen. Nå skal ikke vi mase mer om dette. Se dette fantastiske, flotte asketreet her ute på Hornnes. Med en nydelig mark med engsoleie. Nei, vi får nyte livet, folkens. Det er bare det det gjelder. Og så må vi ta vare på kloden vår. Ha det godt.